NRK. Hallo, det Tore Sagen. Det han Tore Sagen? Ja. God dagen. Mitt navn det Ben Arne Kronprinsen, og jeg ringer deg fra Alstahaug kommune i Nordland. Ja vel, så hyggelig. Her i Alstahaug driver jeg Ben Arnes persienne og magisa. Det en pittelita forretning, men ved montering av persienne og magisa så får jeg med meg elever fra Alstahaug videregående skoles persienne og magiselinje. Så fint da. På mitt kontor bakerst i butikken så har jeg et skrivebord og en kolossal radio- og kassettspiller fra produsenten Yamaha. Og på denne spilleren hører jeg på deres program hver eneste dag. Så hyggelig å høre. Nei, Tore, det bare sånn det Det programmet deres til en stor velsegning for mange her i Alstahaug. Alt fra ungdommen og til beboerne på Alstahaug sykehjem. Ja, så fra alle oss her i Alstahaug kommune, en hjertens tusen takk. Dette her blir jo nesten for mye, det var så hyggelig. Nei, det det så bestemt ikke, Tore. La meg nå få legge til at radioen og kassettspilleren fra produsenten Yamaha, det var en gave ifra en pappa. Ja, det var jo veldig snilt av han å gi deg den da. Nei, det var nå bare sånn han var det. Han pappa, han var kjerketjener, og han bruker å klepp gras rundt graven utenfor Alstahaug kjerke. Og han pappa, han var den første i Norge som fikk bruke en sånn graskrepper som han kunne sitte opp i. Nett som en liten traktor, bare at det var en graskrepper og ikke en sånn fullvoksen traktor. Det må jo ha vært stor stas den gangen. Nei, det var ikke særlig stas, for han pappa, han kolliderer med gravstøtta til hun Oline Nikolaisen, som strøk med under den store taterforfølgelsen som var her på Alstahaug på 70-tallet. Og kreppen, den kveltra, og han pappa, han havna under maskineriet og inn blant de skarpe knivene. Og der tappte han nu sitt liv til slutt etter en lang kamp mot knivene og graskrepperen. Ja, det jo helt forferdelig å høre, da. Nei, det var nu hans egen feil at han enda opp som en slags human smoothies. Stakkars presten da, og klokken og representanten fra Alstahaug begravelsesbyrå som måtte bruke 5 dager på å skrape restene av han pappa fra alle gravstøttene. Ja, de kom nu på døra med hele gjengen med han pappa i en bærepose og spurte om jeg ønsket at de skulle helle sausen. Han pappa altså, jeg ditt av barnekiste. Men jeg takker nu nei, for Ben Arnes persiener og markisa var på denne tida inne i en lavkonjunktur, så jeg tok nu imot bæreposen med å ha pappa oppi og grova ned selv. Det var kanskje det beste det da. Nei, det beste hadde nu vært en barnekiste. Ja, selvfølgelig. Nei, det var ingen selvfølge. En barnekiste var kolossalt dyden, og måtte fraktes helt ifra Sandnessjøen. Ja, jeg skjønner. Ok, ha det bra, Ben Arne. Nei, ha du det bra! Radioresepsjonen.